Hallo Luken, og hjertelig velkommen til en ny episode med All Pokemon Games Nusnak på Pokemon Blue. Nå har jeg fått tak i alle de 8 badgene, og nå er det på tide å sette kursen mot Pokemon-ligaen. Men jeg må stikke innom butikken. Jeg må se om jeg har hvor mange. Jeg har 1, 3, 4, 5. Det burde greie seg, men jeg får selge. Ok, hva er TM27 igjen? Fisher. Er det noen som kan det? Ja, kan. Ja. Og Sandy og Rocky. Ja, hva da, Braka? Nei. Det var jeg lyst til å lære til Rocky. Sånn. Hva skal jeg fjerne da? Ta fjerne takedown. Sånn. Skal vi se. Jeg må bare selge denne reviven. Jeg får egentlig ikke, får ikke lov til å bruke den. Skal vi se. Da selger jeg den. Sånn. Er det noen ting jeg som jeg ikke har brukt for lenger? Secret key? Nei. Jeg bare la den ligge. Så da er det på tide å sette kursen vestover mot Indigo Plateau. Jeg husker at jeg har fanget en Pokémon her i begynnelsen av Pokémon Blue. What? Robin? What a surprise to see you here. So, you're going to Pokémon League? You collect all the badges too. That's cool. Then I whip you Robin as a warm-up for Pokémon League. Come on. Alright, da er det full kamp mot The Blue. Han sender først en Pidgeot! Jeg tror nok at Braka har en fordel her. Han har en Blizzard. Kjør på! Ok, bygge opp Agility. Ja. Skal vi se. Jeg kan sende ut Rocky. Vi fortsetter agility, og øker farten ganske mye. Hvor mange ganger må du bruke agility da? Ok. Seriøst da, du bruker bare agility, men det går ikke høyere opp. Det var bortkastet det. Rocky og Baka, det klarte det. Neste Pokémon er en Rhyhorn. Da sender jeg ut Bella. Mega Drain. Sånn ja, bra jobba. Neste Pokémon er Execute. Hva skal se det ut da? Jeg kan se det ut Braka, ja. Så kan han bruke Blizzard. Oi, Poison Powder. Da kommer Braka til å bli forgiftet. Der ja! Critical hit også. Bra jobba. Ok, neste er Gyarados. Da sender jeg ut... Jeg får sende Disa. Jeg har litt vanskeligheter med å finne hvilken Pokémon som er superhøyktig med Gyarados. Jeg kan ikke sende ut Bella, for at Bella er jo, fordi Gyarados er jo en... er også en flyvetype, og flyvetype og vanntype. Jeg får bare forgifte med Toxic. Da ville det vært mye enklere. Dragon Rage. Ja, det... altså, trekker Dragon Rage, den tar bare 40 HP. Nei, det er ikke særlig effektiv. Ok, vi prøver med Quick Attack. Mange ganger etter hverandre. Det er Critical Hit, men det er ikke bra nok i det hele tatt. Men fortsetter å bruke Dragon Rage.
Fortsatt forgiftet. Quick attack igjen. Vi kan få den ned. Critical hit igjen. Vi bruker en Leer. Da får den forsvaret ganske mye. Men hvis han bruker Dragon Rage, så spiller det ingen rolle. Ok, Surf igjen. Ja, nå bruker han Dragon Rage igjen. Det er ikke så... Det er utrolig dumt. Der ja. Forgiften tok det ikke på Gyarados. Neste er en Alakazam. Ja. Ja, og vi setter ut Sandy. Ok, vi kjører på med Slash. Vi går kald på første. Hallo, du har jo full helse, så det hjelper ikke. Ok, Slash igjen. Nå bygger vi Reflect. Sånn, tok en. Ja da, jeg tok en. Veldig bra jobba, Sandy. Veldig bra jobba. Vi har gått opp på level 41. Neste Pokémon, hans siste Pokémon er Sorusard. Ok, da er det Rocky sin tur. Skal vi se, vi bruker Rockrow. Vi kan ikke bruke Fisher, for siden Sorusard er en flyvetype. Da vil det ikke virke det i det tatt. Vi bruker Rage. Det tror jeg faktisk er litt dumt, for det er normal type. Da vil Rage bare gå resten av kampen, altså. Det er en utrolig dumt avgjørelse. Så da kan vi bare kjøre på med at vi bare takker på med Rockrow. Der ja, da vant vi over Sarusard. Og vi slo Blue. Med underlevel av Pokémon. What? I was just careless. That loosened me up. I'm ready for Pokemon League. Robin, you need more practice. But hey, you know that? I'm out of here. Smell ya. Ok, jeg må bare stikke bort til Pokemon Center, altså heal opp inn i Pokemon. Så kan vi fortsette vårt reise. Da er jeg her igjen, og da er det bare å sette... Jeg har jo fanget Pokemon i dette området, så det gjelder ikke nå. Bort med det. Skal vi se, her står den da. Pokemon League Front Gate. Her er det gitt. Oh, that is a Boulder Badge. Go right ahead. You can pass here only if you have the Cascade Badge. Oh, that is Cascade Badge. Okay, Ben, please go right ahead. You can pass it only if you have the Thunder Badge. Oh, that is a Thunder Badge. Okay, Ben, please go right ahead. You can pass it only if you have the Rainbow Badge. Oh, that is a Rainbow Badge. Okay, Ben, please go right ahead. Okay, her må jeg faktisk kysse vann. Okay, Lisa. Er det mulig å fange Pokémon i dette området, eller? Jeg tror det. You can pass it only if you have the Soul Badge. Oh, that is a Soul Badge. Ok, fan, please go right ahead. Nei, det er ikke noen Pokémon rundt her, da. You can pass it only if you have the Marsh Badge. Oh, that is a Marsh Badge. Ok, fan, please go right ahead. Sånn. Ja. Nei, jeg tror ikke det er noen Pokémon her da. You can pass here only if you have the Volcano Badge. Oh, that is a Volcano Badge. Ok, fan, please go right ahead. Skal vi se, er det den veien? Nei, det er feil vei. You can pass here only if you have the Earth Badge.
Oh, that is Earth Badge. Okay, fan, please go right ahead. Skal vi se, hva står det her? Victory Road Gate. Da er det bare å komme seg gjennom dette her. Her er faktisk siste området jeg kan fange Pokémon på. Så da er det bare å gønne på. Jeg må prøve å finne ut på hva jeg skal gjøre her. Skal vi se. Things to strength. Okay, black guys. Do you best. Ok, hvilke Pokémon er det som dukker opp her? De er... Machoke! Ok, dette ser veldig... Dette ser strålende ut. Ok, Bella! Skal vi se. Jeg har ikke noe... Ok, vi vil bare kjøre på med å bruke noen tech. På en måte bli så svak som mulig. Mega Drain. Ja, den er ikke så effektiv da. Vi bare bruker Mega Drain, vi. For å få den mye svakere. Ja, det tar litt tid. Det tar litt tid til det her, altså. Ok. Da er det bare å fange den. Da er det bare å fange den, da. Så, vi prøver oss med en ultraball. Ok, den vil ikke fange seg, nei. En gang til. Der ja, jeg fanget meg med Choke. Machoke, superpower Pokemon. Its muscular body is so powerful. You must wear a power save belt to be able to regulate its motions. Ok, hva skal jeg kalle deg da? Jeg ser. Ja, jeg har kommet på det nå. Roar. Roar. Sånn. Sånn, det ble overført til Bills PC. Sånn! Da har jeg fanget, skal jeg se, jeg bare noterer Roar på lista mi. Skal vi se, her er en byte som den seien skal ligge på. Men har jeg noen... Ja, Maximum Repel, 20 stykken. Det er ikke så verst det. Skal vi se. Så dytter jeg ned i her. Og så åpnes blokaden. Ja, og så typer jeg noen Pokémon underveis da. Selv om jeg har... Så vil jeg ha det på. Ok, hvilken vei skal jeg gå? Denne veien? Ja. Ok, her er det noe her. Oi, jeg må velge. Jeg velger denne her, ja. Her har vi TM43. Hva er det for noe? Sky Attack! Ok, nei, det er ingen som kan lære seg Sky Attack! Åh, det er en veldig kraftig tech! Jaja, det er veldig synd. Ok, det jeg skal gjøre nå er at jeg skal bare komme meg ut herfra, og så gå på nytt igjen, og så... Så kan vi få tak i den andre delen. Ja, altså, den Pokémon Machoke, den er litt penlig, så jeg får bare la Lisa være på toppen. Sånn, da går vi inn, og da, ja, den er ikke, altså den knappen der, den er ikke resettet, så det passer veldig greit da. Der, hva er det vi har her? Vi har Rare Candy! Ok, ja, det kan jeg bruke.
skal man skal gi den til da? Tror nok jeg får gi den til Brakar. Sånn, han prøver 35. Og vi leier seg i Body Slam! Åh, den er bra trekk. Da får vi fjerde av Headbutt. Sånn. Da vi ferdig her. Da kan vi bare komme seg videre. Åja. I can see you good. Let me see exactly how good. Oi, Rocky kan lære seg Earthquake! Ja, for at Fissure er jo one-hit-co-trekk da, men... Men det treffer nesten aldri. Ja, men da må jeg faktisk fjerne Fissure. Fire Blast kan jeg påholde. Sånn, ja. Skal vi se hva det går med mine. Ok, en TPS hadde han med Brakar opp og går. Skal vi se, har jeg halv HP potion? Der ja. Og så må jeg gi, skal vi se. Har jeg noe full heal? Ja, det har jeg. Jeg får kurere Silje, så jeg skal passe potion. Da går vi videre. Ok, ja. Ok. Skal vi se. Da er det bare å tilkalle Brakar igjen. Så, da er den tykka. Ok, der gikk propellen. Bare sent, skal vi se. Hvor er max propell? Sånn. Da kan vi bare gå videre. Ja. Victory Road is the final test for trainers. Ok, her oppe så står Moltres. Men jeg har ikke tenkt å fange den. Ok. Ok, her har vi en item, og det er TM05. Hva er det? Så, det er Megakick. Hvem kan lære seg det? Rocky og Brakar kan, men jeg kan lære den til Rocky. Skal vi se, vi fjerner Harden. Sånn. Da, ok, vi får bare finne den steinen. Skal vi se. Å, herregud, det er langt det her. Ok, her har vi en item. Jeg bare går rundt her, ja. Full heal! I need that. Skal vi se. Oi. Is Victory Road too tough? Skal vi se, hva er det vi har her? Vi, her har vi... TM17? Hva er det? Submission. Hvem kan lese det? Det er noen som kan det, men... Nei. Jeg tror ikke... Altså, Submission er jo en bra tech da, men det gir recoil damage. Jeg tror ikke det er så aktuelt nå. Ok, her har vi et hull der. En sign der, og så er det en annen sign her, som jeg... Ok. Åh, herregud. Jeg møter bare Menomoth, og han er i... He's a pain in the ass. Ok, full heal til Silje og Lisa. Og så gir jeg med potion til Brakar.
Dette er helt uvirkelig, altså. Helt uvirkelig! Dra her på Porschen til Bakar. Jeg trodde Max Propel skulle virke jo, men det virker som det ikke er helt, helt oppe der. Ok, hvor er her? Her er steinen, så da må jeg prøve å finne... Ok, her er en item som jeg må slåss mot en trener for. Oh my god! Mega Drain, please! Mega Drain! Åh, nei, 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 nei! Ikke bruk overbring, ikke bruk, ikke bruk, ikke bruk det! Åh, takk, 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 takk! Åh, tusen takk! Åh, herregud, nå blir det, blir jeg faktisk greit for at jeg mistet en av Pokémon. Åh, herregud. Bite! Ja, det kan jeg godt bruke. Vi fjerner Skull Bash. The rumors were true. Er vi her? Max Revive? Skal vi se. Jeg har to potion jeg kan bruke. Ta med Rocky. Og så tror jeg at... Jeg tenker på hva jeg skal tenke å bruke det til. Ja, Bella. Sånn. Ok. Nå gjelder det å bare... Ok, hvor er det steinet her, men hvor er hullet? Der er hullet, ja. Ja, der nede er en item. Skal vi se. Her har vi TM47. Skal vi se. Her har vi Explosion. Åh, nei, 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 nei. Nei, det er ikke aktuelt. Nei. Nei, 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 nei. Bare glem det. Ok, der er bryteren. Så... Skal vi se. Får bare dytte ned steinen. Ok, nå trenger jeg paprakar til å dytte ned steinen bort til denne knappen. Er det noe skjult her da? Nei, der er den... Ok. Nå gjelder det bare for meg å komme meg ut herifra. Jeg begynner å bli litt desperat. Nå gjelder mine Pokéballs, som er utrolig svake. Jeg har ikke lyst til å miste noe av mine beste. Det har jeg ikke lyst til. Skal vi se... Show you just how good you are. Oh my god! Psybeam, please! Oh, herregud. Nå føler jeg meg hit. Oh, herregud. Oh my god. Oh my god, oh my god, oh my god. Ok, jeg må bare ta en råsjans her. Ok. Ok. Dette er for drøyt. Kjør på! Jeg må komme meg ut herfra. Nei. Jeg må ut. I'm furious. Ok. Jeg må ut herfra.
Jeg får bare bruke escape rope. Ok. Da får jeg bare gå den hele veien tilbake der jeg var. Så vi ses etterpå. One eternity later. Yes, nå har jeg kommet dit nå. Etter jeg måtte gått igjennom de forskjellige steinene som har blitt resatt på knappene. Jeg må ta de om igjen. Så nå endelig har jeg kommet tilbake hit igjen der jeg var. Det tok litt tid, men I'm back on the track. Skal vi se. Ja, jeg kan bytte den steinen ned, ja. Nei, kom igjen da. Sånn. Og så faller jeg ned selv. Da er det bare å dytte den steinen bort dit. Bort til knappen. Sånn. Da kan jeg gå videre gjennom her. Skal vi se. Er det den inn her? Og så der, ja! Jeg har kommet meg ut! Yes, sir! Fantastisk, fantastisk. Endelig har jeg kommet til veiens reisens ende. Det er nemlig Pokémon-ligaen. Herregud, det er helt fantastisk. Jeg klarte å komme meg så langt. Jeg nærmer seg slutten, ja. Det var nervepinnende at det var for eksempel Rocky, Sandy og Bella. De overlevde ved nødskrik. Vel, anyways. Da trenger jeg et par uker til, minst 2 uker, på å trene opp mine Pokémon til de representerte level. Slik jeg kan kjempe mot Elite Four pluss Mesteren. Så da sier jeg bare tusen takk for at du så på denne episoden med F. All Pokémon Games Nuzlocke i Pokémon Blue. Trykk gjerne like på videoen, og så bare abonner deg hvis du er ny. Og så ses vi til en ny video snart. Ha det bra så lenge! Jeg vet ikke om jeg holder på å si F1. We'll be right back.